excited. Så skjedde det ikke at jeg har vært der. Det faktisk en globus til hjørnet. Det Afrika, Madagaskar og Kamerun, Nigeria, til London og Afrika. Og her Sur-Amerika, Chile og Brasilien, og her Nord-Amerika, USA og Kanada. Så hvis vi dreier at det er senter, så er Australia, og Japan her ivre, her, og Kina, det er Asien, India. Så kommer vi etter her Europa. Det er vidt bygget. Og før jeg opp er det. Om man sørger at det er nesten ikke, så pikker løyte eller modelig som gjør store gjør klottene. En pikker løyte prikker mitt ute i havna. Dette er okker av er som god er skapt. Det er så fantastisk vi kunne bygge er. Det er selv om det heter er jo bare et puslespill faktisk. Men sånn. Her åker jeg gjør. Vid. Her er mitt og du gjør. Du gjør. Følger litt jeg gjør. Så skal jeg fortelle deg om at hvis vi per herfra og helt her nye. Her. Strånden her, så ser det ut. Er Spania og Italien og Grekkaland. Og Torskaland og Egyptaland. Og her. Et land som heter Israel. Og det er her. Som søvn her, som vi har fortalt sørste. Sørste sånne dener. Faktisk bibelsøvn her som vi forteller. De handler ofte om det landet som heter Israel. Som ligger her. Det ligger her ennå i det. Men søvn her som vi forteller nå. Det er fra lengt så igjen. Faktisk. Jeg har tidligere et gammelt kors til. Ja, Israel. Ta. David var konger. Så var han konger. Og i hatt av landet. David som vann av Goliat. Han var konger. Han, Saul som var konger for honom. Og David, de samlet alt. Til et land. Så var det her konger her. Og Salomo, som var sonen til David, han gjorde at landet ble ordentlig rikt. Men, at han og Salomo, så ble det krudsmiddelen til som var nore i landet, og så var det skjedd at vi ferdiger Andrea Stryke. Mitt og jeg, faktisk, en konger her nere, og det landet ble kallet Juda. Så var det et land her oppe, og det ble kallet Israel. Og Juda, så var det Jerusalem. Det var den byen her som Salomo har bygd det store, vekre tempelet. Det var høvestet. Og Samaria ble høvestet her i Israel. Og minnes dit, at jeg har fortalt om den under kongeren Akab. Han bor i Samaria. Og Elias og Elisha, de var profeter i Israel, her nore. Og rønte for de følelsene som bor her, at be til Gud, og ta seg for Gud, og løyte av Gud. Men de lurte ikke, og kongeren lurte så slett ikke. Og her, i Juda, har vært eisenegra konger. Og der lurte jeg helt ikke. Bare noen helt få konger lurte jeg etter profetene. Her, Elias og Elisha, de var ikke her, men her var det ære profeter som heter Joel til dømes. Men, de ville ikke lurte, helt til. Men negra konger lurte. Og der rønte jeg at fortelle feltet. At jeg skulle løyte av god. Det er for faktisk å fortelle om hans løyke en gang. Da jeg vil tisse en kroner vi.
en kongakrone. Og den kongren som jeg får fortelle om, han ble konger da han var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 år. Jeg vet ikke hvordan jeg var til årst. Kanskje er du 3 eller 5, eller kanskje er du 8 år, eller kanskje 2 eller 13. Men han dronkeren, han et Josias. Og han ble konger da han var 8 år gammel. Da man egentlig bare på han. Men han ble konger. Og pappa han sa, han har ikke vært en god konger. Han har faktisk vært en sinter som Akab konger. Og Abbe Josias har eisende vært som Akab konger. Det vil de ikke trygg være god, og det vil de ikke løyve noen annen trygg være god, og det tilboet av god der. Det var slett ikke godt, og gjør det vanlige lover i landet nå. Så bøtten heter ganske ikke godt, helt ikke det voksne. Og det var ikke godt. Men Josias, han ble konger. Og da han ble ungdommer, da han var 16 år, så har han kanskje lyse søvende om de gamle kongene, David og sånt. Og det stender i Bibelen at han begynner å bia til god Davids. Egentlig, selv om han ikke kjente god selv, tog han. Pappa hans har ikke fortalt henne om god. Abba hans har ikke fortalt henne om god. Og han gikk ikke i søndagsskole. Og han lærte alt om god. Men han har kanskje hørt søvner om David. Så han begynner å bia til god Davids. Og da han ble sintere eldre, så også han var skvett det store, flotte tempelet som Salomo har bygd. Det har vært fullt av god. Altså, det har vært god inn i alt tempelet. Og det har vært så kjempestørst i hos. Og her bor god. Og da man skulle ta seg ved god, og da man skulle være skjema ved god, så kunne man fære til tempelet. Men her har ikke folk vært i nekk for, faktisk hvor det blir å pilke godle av, og bruke det til andre ting og sånt. Men Josias han sier, hva skal nå fære vi gjøre tempelet noen, og i stand vi fære gjøre det godt, tog vi vilje at god skulle bygge her, og vi vilje være nær til god. Vi nok så heldige, tog vi kunne ha god og gjørst når så kom. Til Jesus, han har gjørst det så at vi kunne ha Jesus i hjertet. Det er mot ferd til tempel. Og Josias, han fikk så folk at begynne arbeid i tempelen. Og vidt etter hvert, inn i tempelen. Så funnet de, akkurat som de ikke ser, ørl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 ør
kompani. Ein skriftrulla. Vita dit kvæt her er. Skal vi stikke til ordlesning. Hatta var ein bøk. Ta her man for papir etla. Vet faktisk ikke ordlom kanskje at jeg bruker papyrus etla lever ta, men ødelfør, da var det også papyrus. Så rullet man da rundt om sånne her pinner, og så kunne man skrive. Ok, skriver man så. Da tar man en pen, og så skriver man. Ta skriver det jeg har hebraisk og navn, jeg tror ikke det. Så jeg kan bare tekne akkurat til. Jeg kan tekne en av kongkroner kanskje. Og så kan jeg tekne en sol. Så, så skriver jeg det nye rett her. Ta til å skrive en av suje her, så blir det sintig. Og så fortsetter jeg det å skrive her. Da kan jeg gjøre et anledd, smule anledd. Sånn. Det gjør det. Så kan man lese så jeg er det her. Så blir, i stedet for jeg blir i bortsene, så rotler det bare i skriftrollene. Snitt. Det var det som de brukte i bøker på. Og i tempelen, inn under ruiner og støv og alt mulig, så funnet de en sånn skriftrull. Og
presten som fann det, han får etter til Josias. Det var kanskje Josias bløven 1920 år eller noe sånt. Og han gav det til Josias. Og så begynte jeg å lese presseboksene. Og vite at jeg vet hva det var en bok. Det var Guds lovfor som var ui her. Hva som god har tog seg vi Moses om? Hvordan i Israel at de skulle leve rett og gjøre det som var godt. Her var lover om hvordan bøttene skulle ha det godt. Særlig at de som har mist foreldrene, jeg ser ganske, at man skulle være god ved det. Minnes du at vi har fortalt om tverdranger som Elisha bjerget tog en med hvor han kom. Han var ordentlig under, han gjorde la tak at der visste er å selge det som slaver. Sånn. Og i hele skriftrollen så står det at de som har mist foreldrene skal man være ordentlig og god ved. Og de som fattig skal man være god ved. Og man skal ha gode lover i landet nå. Og man skal bare tilby god. Man skal ikke tilby seg av godene. Så de er ikke tilbyrlige. Man skal ta seg ved god. Og jeg sier at han les, og han les, og han les. Og hva er det for en? Han ble så kjent. Men han läs. Han börjar gråta, han faktiskt skriar klänen till sig sånt. Tog han också, varst och kvärt. Vi som byggva här och jota. Vi gör allt av det som ständs och ger. Vi har inte så nek som är skrivet. Vi har inte så nek som är bort. Åh, god må vara så tjätter om oss. Han grät och han grät. Og så kallet han alt følte seg med. Han var konger. Han sier, nå skulle alt lurt etter meg, sier han. Nå får jeg å gjøre et lyfte til Gud, sier han. Får jeg gjøre et lyfte til Gud, om at jeg vil gjøre som det stender ui, jeg spørte henne. Jeg vil leve rett, jeg vil gjøre gode lover i landet nå, og jeg vil gjøre som Gud over atle. Det sier han. Og så sier vi følelse at det skulle tid eisene skjere. Det vil du følelse eisene. Så alt landet brøttes fra å være et land der som det er ikke så godt, og det er nek strøy og nek krutsch. Vi tar tid kvendt. Da det begynner å følelse at det som står i spørsmålet, så var frier i landet nå. Men Josias var konger. Er det ikke fantastisk? Han fant båtsene her som alle lovene til Gud stod. Det som han skulle gjøre. Så valgte han å be til Gud om fyrdjeving. Og så valgte han å gjøre det som stod i bortsene. Og ta dette godt i alle landet. Var det ikke fantastisk? Det var det. Da han, da han var helt unger, begynte å be og søke Gud. Gud, han kan brøyte dere gjørst. Så selv om han er bei en pappe som ikke ville fylte god, og som var en ordentlig underkonger. Og en appe som hever mega under. Akkurat som kong Akab. Så mest det ikke det at Josias måtte bli akkurat som deg. Nei. Så han kunne be til god, god kunne brøyte i hans hjerte. Så kunne han begynne å fylte det som god har sagt. Og i sitt år. Så ble det faktisk godt for alt landet. Og han var konger her. Jeg vet, han var konger her. Sover og i Juda. Men han gjorde faktisk så at eisen her når. Og i Israel. Så ble han ikke brøyt. Og det begynte å be til Gud i stedet for. Det var fantastisk. Så Gud. Han vet til at de som bøtten og de som ung, tid kunne gjøre utrolig nek. God kunne gjøre nek ved ikke gjørste, og det kan ha stort utning. Det var så var vi det.
Hei! Nå har vi hatt det. Einer for en tid. Og det også er at vi får gjøre et bønarskutt. Ja, et bønarskutt. Som hjelper dere å minne til hvordan vi kan be til god. Jeg også er hvis vi gjør et skutt. Nå har vi tve papurer, ikke det? Så lett jeg bare tve sammen. Jeg skal ha tve skutt. Gjør et skutt. Man bestemmer selv hvor skutt ser ut da. Så. Klippa alla vi. Onker skulle ikke være nekva bukler, onker skulle ikke være minne bukler. Men man kan godt gjøre skulle ikke være størst. Jeg dame som vil gjøre striket, men jeg dame ikke vil fylle striket nå. Jeg vet ikke hvordan tid det er. Onker dame ordentlig vil fylle striket nå. Perfekt. Så. Dette kan bare være. Så har vi tve skutt. Men jeg skal hava bandemittelen. Man kan velge seg noen lyd man har. Nå har jeg funnet blått band. Det er sånn det skutter litt. Det er som er jøsere til grønt eller gult. Og så kan man, hvis man kører ordentlig lyma her, ordentlig, så legger man etter her. Å, nå viser jeg bare. Så har man akkurat som en sort av henke. Og så lyma. Ordentlig av alle her, så er det nice, og så kører det seg. Så gjør man en sånn bandur. Og så kunne de køre flere bandur. Jeg skal vise deg. Nå, et vidt jeg skal gjøre til å klippe noen gjørster. Jeg har jo klippet noen gjørster av den. Men så har vi bare teknet, og etter har vi gjørst av dobbelt. Men det er annet for om man klarer å bruke saksen til dobbelt. Men jeg skal klippe et gjørster sen. Det er nok så lekkert det er her var tve. Vi skal vise litt kvøy. Så da. Til så kan jeg lume av hæsmennene og hæsmennene. Og kan jeg ha det under og hette av. For det henger så nesten. Men jeg får vise litt kvøy av gjørst. Vi er et annet. Dette var bare for å vise dere. Vi skal klippe skudd og gjørst. Vi skal finne nekva pene liter. Ikke? Ettermot. Så jeg skriver. Be, så skal dere være kjive. Matteus Kjei. Første pastor av versen om det heter. Men så henger dere gjørst, tror jeg. Som jeg har lyma av æren. Så også jeg kan skrive også av her som jeg har hodla bia fyr. Hva vil jeg bia fyr? Jeg vil bia fyr. Min familie. Jeg vil bia fyr. Ganske min skole, hvis ikke en skole. Det gjør jeg ikke, men det gjør jeg ikke hva tikk om. Litt av badnake her, så kan jeg skrive skjola. Med noen vinen. Kan man høre noen gode viner. Takk for det. Og så kan man spia i stedet for Diamond Choco. Så kan man minnes til det. Og man kan spia for Diamond som styrre. Hva skal du kalle det? Den hakst då. Vi skriver bara hakst.
Tid kan välja själv och kan skriva. Och så kunde vi be för det. Ta emot bötnen någon eller ta emot som är tro på er och du är inne ganska. Vi känner akkurat att ta emot. Tro på er. Så är man inte väl. Men det är så inte. Och så. Man kan skriva hinna med den. Och så kan man hänga där. Tatt ut sina sång. Så tar man läggs och sova. Så kommer till man tackar om. Gå Jesus. Jag vill tacka dig för mina familjer. Tack att du är tjatar imorgon. Och du är värd i dig. Och är du ger dem styrke och du som dig ger, Herre Jesus. Tack för alla mina viner. Tack att du är tjat här imorgon, Herre Jesus. Och alla du som dig är oj, Jesus. Att du styrke dig, Jesus. Vi är för min skola, badnager eller min arbetsplats. Att du är snitt vi är, Jesus. Herre Jesus, inte jag ber för dem som är sjuk. Tack att du är tjat här imorgon. Och du styrke dig. Och du just det friska att det är. Tack för allt som anser efter dem sjuka, signat och dig. Gå Jesus, vill du älska dem som är troar och fortälla öron om dig Jesus ut i världen och be om att du signat dig för Jesus tog hon och värva till dig Jesus. Bötten är tjata dem och vi. Vi är tjata dem. Och gå Jesus, be Jesus för att du är tjata dem högsta och Jesus lante. Som styrra och passa på åkara land, Jesus. I allt och taimon och i ötlund du som tar gera. La dig gera. Tack, Jesus. Amen. Så ska vi be till god. Och vi kan be akkurat. Vi behöver inte be att bära att vi suttar skudget, men det heter en god anmaning. Men vi kan be att bära mig att huxa. Eller mig att vi gänga en tur, eller mig att vi cykla. Vi kan alltid be. Så, bön är ordentligt gott. Jesus, god, han höjer och kan bön.